Velkommen til TV Øst Fredrikstad. Mitt navn er Kristin Jaren, og jeg er programleder her i dag. Med meg i studio har jeg Oddvar Linkas og Sten Borgersen. Velkommen til dere. I dag så skal vi snakke om mennesker som ble frelst, men som kom fra forskjellige bakgrunner. Det kan bli litt interessant. Ja, vi skal lese om Den fortapte sønn, som det heter, fra Lukas 15. Ja. Der er jo en del fortellinger om det som ble borte, ja, og det de mistet. Og den fortapte sønn, da, han reiste og fikk jo arven sin, da, og ville dra ut på egen hånd. Ja. Og fikk vel kanskje kjærlighet til det som var utenfor det, da. Men vi får se hvordan det gikk med han. Det står, den yngste av dem sa til sin far, «Gi meg den del av boet som faller på meg», og han skiftet da eiendom mellom dem. I mange dager senere samlet den yngste sønnen alt det han sitt og dro til et land langt borte, og der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Og da han hadde satt alt over styr, ble det en svær hungersnød i det landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han bort og holdt til en av borgerne der i landet, og han sendte ham ut på markene sine for å gjete svin. Han ønsket å fylle sin buk med de skumler som svinene åt, og ingen ga ham noe. Kom han til seg selv og sa, «Hvor mange leiefolk hos min far har overflod med brød, men jeg setter min livet til her og sult. Jeg vil stå opp, gå til min far, og jeg vil si til ham, far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg har ikke verdig til lenger å kalles din sønn. La meg være som en av dine leiefolk. Han sto opp og kom til sin far, men da han ennå var langt borte, så hans far ham. Han fikk inderlig medynk med ham. Han løp ham i møte og falt ham om halsen og kysset ham. Da sa sønnen til ham, far, jeg har syndet mot himmelen og for deg. Jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Men faren sa til sønnen, til tjenerne, skynd dere, ta fram den beste kledning og ha på ham, og gi ham ring på hånden hans og sko på hans føtter. Hent gjøkalven og slakt den, og la oss ete og være glade. For denne, min sønn, var død og har blitt levende. Han var tapt og har blitt funnet, og de begynte å være glade. Ja. Et herlig budskap. Ja. Om en som var kommet bort fra Herren. Ja. Så, men han fikk nåde til å komme tilbake igjen. Ja. Han våkna i samme syne. Ja. Og så fikk han lov til å tenke etter hva jeg har reist ifra. Mine tjenere har vært bedre der enn jeg har vært her. Ja. Så nå vil jeg reise meg opp, og så vil jeg gå til min far. Mm. Og det er det som er at når kallet kommer, så tror jeg at det er veldig viktig å følge det kallet som kommer. Og så reise seg og så gå den veien som de kjenner kallet er, mot Jesus, for å bli frelst, for å komme tilbake til Faderhuset. Ja. Så, men jeg tenkte på, når han kommer til Faderen, så er ikke faren så veldig opptatt av hva han har i betjenendelsen. Han bare faller om halsen. Og så hører han ikke på hva sønnen sier nesten i hele tatt. Han bare sier, hent kledningen og få på skoene. Og få ringen. Så, nei, men han fikk møte Herren. Sin far igjen. Ja. Ja. Og bare det å vite da, som du sier, at det, faren ikke er, ja, hva har du gjort nå? Og, nå har du ødelagt mye nå. Nå har du rotet mye nå. Ja. Det er ikke sant, Jesus er. Det var ingen anklager. Nei. Det var bare glede at han hadde kommet hjem igjen. Og sånn er Gud. Han er bare glad når vi kommer tilbake. Eller når vi kommer til han. Så er han bare glad. Og han vil gi deg og sin glede. Ja. Han var jo i farshuset først. Ja.
Og hadde det bra? Hadde det bra. Men han ville liksom ha mer, trodde han. Ja, han trodde det skulle være mer. Ja. Så det handlet jo nesten om en som var frafallen. Ja. Egentlig, han begynte jo i farshuset. Ja. Gjorde det. Ja. Og så sier han at nå vil jeg ha smake på noe annet. Mm. Så det kan hende at dette programmet kan gå litt til det folk som har vært med Jesus, men kommet på avstand. Mm. Det kan det. Ja. Passer fint for dem, dette budskapet her. Ja. Tenkte at han skulle ha, kanskje ikke miste det han hadde, for han tok jo med seg arven sin. Ja. Han tok med seg noe, men fant ut at når han begynte å forlate hjemmet, så kom fristelsene, den ene etter den andre, og når dette kom, så forsvant arven smått og pent. Ja. Og sånn er det med en som blir frafallen, som regel ser ikke det over natta. Det kan ta tid. Mm. I trinnvis så føres de bort fra Gud, bort fra det de levde i. Og litt etter hvert så blir boet borte. Forsvinner. Ja. Til slutt så var det ingenting igjen. Nei. Og da måtte han få seg jobb. Og det er sånn at hvis du kommer bort fra Gud, så føler du en dag at nå er det helt tomt. Ja, da må du begynne arbeid. Og når den tanken kommer, nå er det helt tomt, da må du begynne å ta et tak selv for å prøve å greie deg. Ja. Og det var akkurat dit han kom. Ja. Men det var ikke lett for han å få den beste jobben. Han fikk en jobb å drive og gi til svin. Det var det verste i Israel. Det var det verste i hele Israel. Mm. Svina var jo ikke, det var jo urent dyr. Ja, det var det. Så han ble satt og gjetet svin. Og han hadde ikke med lønninga, så det var ikke kost og logi der. Det var ingenting. Han bare fikk lov å gå der og gjete svina. Ikke hadde den kosten. Og ikke hadde noe sted å bo. Nei. Og til slutt så, det står at det ble hans attrå. Ja. Og det at du er nødt til å spise skolmer, det er en ting. Mm. Men at det blir din attrå. Mm. Ja. At det blir det du har lyst på. Mm. Sånn er verden. Ja. Når det blir som verst, så begynner du å få lyst til det som... Ja, det er en lysten sånn som griper deg, og tar tak i alt det skittende, alt det dårlige, alt det nedbrytende, som du fôrer deg med. Ja, det er veldig farlig. Ja, det er det. Ja. Så det er jo veldig mange som har gått på den der. Ja, kommer borti fra Gud, kommer borti fra velsignelsen, kommer borti fra gleden og freden. Og det liksom blir borti alt sammen, det blir sånn... Ja. Leve som verden, og da blir det skummelt til slutt. Ja, også for enkelte mennesker så tror jeg den prosessen der kommer fort. Og for andre så kan det kanskje gå tid. Mm. Men det grusomme er at skolmene blei hovedretten hans. Ja. Det fantes ikke noe annet der. Helt til tanken kom at kanskje jeg har gjort ondt. Ja. Hvordan er det med deg som ser på? Ja. Mm. Tror du har gjort litt dumt? Ja, det er vei tilbake, hvis du har gjort det. Mm. Mm. Det var en vei tilbake for han, men han hadde ikke så store trua på at han skulle bli godtatt igjen da. Nei, han håpte kanskje han skulle få jobb i det minste. Ja. For jobben der var tross alt bedre enn den han hadde. Han står jo det. Ja. Mm. Ja, det måtte være tøft for noe å reise hjem og jobbe som en tjener da, når han egentlig var sønn i huset. Ja. Han var en rik mann som reiste ut. Ja. Han kom hjem veldig fattig da. Ja. Men Gud skyver ikke bort den fattige da, når du kommer hjem. Nei. Så... Nei, du har en sånn fortelling som står i mange blader, vet du. Det kanskje står en del nå til jul og... i noen
blader om han som hadde vært bortreist så lenge og ønsket å komme hjem til fars hus, som hun var redd for at han ikke skulle bli godtatt. Ja. Og skrev hjem da at jeg kommer hjem, men jeg kommer med toget, det passerte jo rett forbi der. Mm. Og hvis det er sånn at jeg er velkommen, så heng et hvitt lommetørkle i det tre, store tre som står på utsida hjemmet. Mm. Ja. Ja. Og den historien kjenner flesteparten. Han kom med toget, og når han nærmet seg hjemme og kikket etter dette tre. Og da får han se et tre som var fullt av svære hvite håndklær og lommetørkler. Ja. Han var velkommen. Han var velkommen. Ja. Og sånn er det med den som søker tilbake til Jesus igjen. Han er velkommen. Han er velkommen tilbake. Ja, er det. Og jeg tenker på det han fikk da. Han fikk jo en drakk, rettferdighetens drakt, når han kom hjem igjen. Ja. Ny kledning. Det var ikke noen fordømmelse der, det var ny kledning. Ja. Og det var ring på fingeren. Det var myndighet. Ja. Så en ring betyr jo at han får myndighet da. Ja. Og det merker han jo når han blir en kristen. Ja. Selv om han er liksom sånn litt beskjeden og sånn, så kjenner han at han får, med en gang, kjenner han at han får en myndighet. Ja da. Du får en ring altså. Ja, du gjør det. Og så får du sko. Ja. Det ligger ferdig alle sammen. Ja. Så sko på føttene. Mm. Og så står det i Efeserbrevet som fredens evangelium. Ja. Gir. Ja. Altså sko er fred altså. Ja. Fredens budskap. Og det vi leste i det andre programmet da. Ja. Han som kom med fred. Mm. Nå er det jo sånn at når de ble solgt som slaver, ja, så tok de fra dem ringen og skoene. Ja. Mm. Så flesteparten måtte gjøre tjeneste barbent og all myndighet og sånn var tatt fra dem. Mm. Ja. Så han kom uten ring og uten sko. Mm. Med slave. Ja. Synd og slave. Han tenkte på den myndigheten som Josef fikk da. Fra farao fikk ringen. Ja da. For å ha myndighet i hele Egyptens land. Mm. Signetringen, ja. Så det er utrolig at du får myndighet, du får hele landet. Mm. Ja. Du inntar det. Ja. Men det kommer skritt på skritt, men i Genten så har du fått alt. Ja. Men du må innta det skritt for skritt. Ja. Som Abraham gjorde. Men det jeg tenkte på der med at slave, det var i grunn sånn i det hele tatt, når det gjaldt ærbødighet overfor en annen igjen, at noen var villig til å legge seg under. Da tok de med seg skoene. Ja, sånn gjorde de når Herren åpenbart sa. Mm. Trekk dine skoene av deg. Ja. Ja, så det lå liksom i det der. Men som en slave så ble skoene tatt fra dem da. Skulle de ikke bestemme over seg selv lenger. De ble ydmyka. Ja, ble ydmyka. Mm. Så ble tatt det fra myndigheten nå da. Ja. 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 Men da kan vi vel si da at bakgrunnen til han her var at han først hadde vært i faderhuset, en kristen. Ja, det ser jo sånn ut, det var jo det. Det kan se sånn ut. Mm. Og sa at han falt ifra, men kom tilbake igjen. Ja. Takk og lov for det. Amen. Ja. Det er det fine med det, vet du. Ja, men jeg tenker, skal vi gå videre og se på en annen som hadde en annen bakgrunn? Hvis ikke vi skal gå inn og se hvordan det gikk etterpå da. Ja, det kan han vi jo gjøre. Han fikk jo sko på seg. Ja, han gjorde det. Han fikk ring. Og så ble det fest. Det ble fest, ja. Og vi tar med festen. Ja, ja, vi må gjøre det. Gleden, vi tar med festen. Ja, gleden, ja. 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 Det ble glede. Det ble spill og dans. Ja. Ble det. Ja. Skal ikke kristne være litt sånn kjedelige? Ja? Skal det være sånn at du skal henge litt med hodet? Og skal du være så veldig glad da? Ja, vi skal det. Vi skal det, ja. Det er bra. Det er meningen at vi skal være glad. Vi alltid skal være glad. Ja, det synes jeg er veldig fint. Ja. Så han kom jo inn rett i dansen, han vet du. Ja. Ja. Noen som sier at det er så gærent å danse, vet du, men de kristne var den første som dansa. Ja, det var nok det. Ja, det var det. De andre har i grunn ingen rett å danse. De må gå på skole for dem. De må gå og lære det, dem. Men vi trenger ikke det. Nei. Nei, men det er en annen dans, for å si det sånn. Ja. Miriam, som var 80 år gammel, over 80 år. Ja. Og hun kom ut over det Røde Hav, og
og tok hun tamburinen sin, og så dansa hun langs Rødehavets strand. Ja. Og alle kvinnene fulgte henne. Mm. Så gleden og dansen og fryden, den hører kristne folk til. Ja, gjør det. Det gjør det. Ja, ja. Det blir i alle fall veldig fest. Ja, da gjør det. Jeg tenker på David også. Ja. Mm. Han dansa han all makt, ja. Sammen med tjenerne. Ja, da. Og så sto kona Mikael i vinduet og så da. Ja. Mm. Å, du dumma deg uten å komme ned. Ja. Ja, da. Nei, han gjorde det for Herren. Ja, da. Det er det viktigste, det var for Herren. Det var det, så. Og hun ble barnløs til sin dødsdag. Gjorde det. For hun kjente ikke den gleden, kanskje. Nei, altså hvis du er kritisk også overfor utfoldelse i Guds menighet, og er for kritisk til det, så det bringer ikke noe frukt med seg. Ikke i hele tatt. Sitte på kritikerbenken. Nei. Det gjør ikke det. Nei. Broren hans var jo sånn, vet du. Han var oppe inne en gang. Jeg tror han kikket gjennom vinduet og så. Er det nødvendig å ta i med han da? Ja, nei, jeg tar ikke mye av han. Vi bare håper på at ingen er sånne hjemmeværende sønner som er misunnelige på dem som blir frelst. Nei, ja, det. Sånn må det ikke bli. Nei, men sånn er det mange ganger. Ja. Altså, jeg har vært med i menigheten her i 40 år, ja. Ja, ja. Og så kommer det en narkoman inn og blir fylt med Herren og begynner å ta de tungere og åndsdøpt. Ja. Og ja, kan han få det nå? Mm. Ja. Han Herren er sånn. Ja. Han gir. Og det er klart, som han sier, den kommer noen den 12. timen også. Det gjør det. Ja. Og da, de fikk samme lønne. For samme lønne. Og så sier de, vi er godt å slete her i varmen og sola, og skal ikke vi ha noe mer, liksom. Mm. Nei, det er bare en lønning. Det er det. Det er frelsen. Ja, da. Det er bra. Ja. Skal vi inn på noen flere folk nå, Kristin, så må du en hjemme dame ta et program til. Ja, det må vi nok, men jeg tenkte kanskje vi kunne rekke en sete Sakkeus før vi avslutter. Hva tror du det? Sakkeus, ja. Det har gått en halvtime nå. Har du det? Ja. Å, ja. Å, ja. Hva da så? Jeg trodde hun var ti over enn vi begynte, nesten ti over. Det gjorde vi prater nå. Det var vi rekker en Sakkeus, ja? Ja, det har ikke gått mer enn 16 minutter. Nei, det var det jeg trodde det. Det er greit, da. Men du ser at du blir kuttet vekk det vi sier til deg nå, da, Håkon. Nei, det skal jeg. Sakkeus, ja. Jeg trodde vi var ferdig. Åja, nei, jeg så det at det... Ja, men da... Da begynner vi på Sakkeus, da. Ja. Jeg tenker det at vi rekker å snakke om en til i dette programmet her, som hadde en annen bakgrunn. Nemlig... Ja? Vent litt om å finne Sakkeus først. Ja. Nei, nå hører ikke jeg det, Håkon. Nei, inn der du lyser kameraet som gjelder. Ok. Sten skal bare finne frem her først. Jeg har fått kontakt. Det er veldig greit. Jeg slipper å fly sammen. Få si fra når du er klar da, Sten, så skal jeg... Jeg skal se hvor langt jeg skal lese. Det... Ja, med det hele det. Ja, Jesus kommer til Sakkeus i huset. Ja. Da er det greit. Ja da, jeg er dårlig til å lese, vet du, så jeg kunne godt vært noen som har lest bedre enn meg, men... Det går så bra, så. Det går bra, det vet du, Sten. Gjør det? Siden vi avslutter, sier vi at han nærmer seg 90 år, så må han ta det som det kommer. Jeg har 3 år til da, 4 år til da. Nei, det går bra, Sten. Ja. Ja. Jeg tenker det at vi skal snakke om en til som hadde en helt annen bakgrunn, som det står om i Bibelen, nemlig Sakkeus. Sten, kan du lese litt om hva det står om han? Ja, den lille mannen, Sakkeus, ja. Det står i Lukas 19, 1-10. Og Jesus kom inn i Jeriko og var på vei gjennom byen. Og se, der var en mann som heter Sakkeus. Han var overtoller og en rik mann. Han søkte å se Jesus, hvem han var, men han kunne ikke komme til for folkemengden, for han var liten av vekst. Han løp da i forveien og klatret opp i et morbærtre for å se ham, og hans vei gikk der forbi. Jesus kom til stedet og så på seg til ham. Sakkeus, skynd deg og kom ned, for i dag må jeg bli i ditt hus. Han skyndte seg da og steg ned og tok imot ham med glede.
Men da de så det, knurret de alle og sa, han gikk inn til en gjest som var en syndig mann. Men Sakkeus sto fram og sa til Herren, se Herre, halvdelen av det jeg eier gir jeg til de fattige. Og har jeg presset ut penger av noen, skal jeg gi det firedobbelt igjen. Jesus sa til ham, i dag er frelse blitt ditt hus til del. Siden så og sønn Abrahams sønn. Ja. Ja. Liten mann, ja. Ja. Vi snakket om det for en sted, Oddvar. Jeg lurer på om han sa da han våkna om morgenen. At jeg sa kanskje til kona si, i dag går jeg ikke på tålboden. I dag har jeg lyst til å si Jesus. Ja. Og så visste han da som står her hvem veien Jesus gikk. Mm. Så da gikk han før, vet du. Ja. Ja. Klatret han på morbærtreet. Ja. Mm. Han var vel så liten at han ikke kunne se over folkemengden. Ja, han var det. Det var vel som 17. mai-toget skal gå forbi, det vet du. Å være liten og stå bak der, er ikke så lett. Det er ikke bare. Men det var liksom rart, og de tollerne var jo ikke noe særlig populære folk. Men de var liksom store på en måte også, for de herset jo med pengene til folk. Ja. Tok jo for stor toll og tok penger til seg selv. Og, det var jo noe røvrere egentlig. Ja. Det var egentlig jøder som hadde solgt seg til romerne for å kassere inn toll. Jeg tenker meg liksom sånn som for eksempel nazisterne her under krigen. Ja. Det var ja, på samme måte. På samme måte liksom, men de var jo forhatt en ekte nordmann da. Ja, på samme måte. Ja. Så de, og de var heller ikke da, akkurat som hyrdene på marken, som var liksom urene på en måte, så var jo også tollerne. Ja. De ble jo ikke regnet med som noen ekte jøder. De fikk ikke lov å vitne i rettssaker. Nei. Så de var uglesett av alle. Mm. Det de sa i en rettssak var ingen som trodde på, for de var noen løgnere og bedragere. Ja. Det er rart at Jesus bryr seg om sånne folk. Han bryr seg nettopp om sånne folk. Ja, det var det jeg trodde jeg skulle få seg. Han bryr seg om alle mennesker. Ja. Om du har vært en kjeltring hele livet, så er det nok å rope på Jesus, så kommer han og hjelper deg. Ja. Og han var klatret opp i det der treet, det om å ha vært en litt sånn dårskap. Ja, det tror jeg. Se på han der, klatrer opp i treet. Det var ikke han som tok så mye toll av deg, ja. Det var ikke han som var han skal opp i det treet å gjøre, liksom. Folk må jo ha sett at denne, eller kanskje de var så opptatt med å vente på å se på. Kanskje. Men så han gikk i forveien, da. Ja. Han var liksom kanskje litt tidlig ute. Litt tidlig ute, ja. Ja, for ingen skulle se han kanskje også. At han liksom skal skjule seg helt. Ja. Jeg vet ikke. Jeg husker jeg preket om det i et møte en gang, at jeg fortalte om Sakkeus som gjemte seg bak bladene oppe i tre. Ja. Og så spurte jeg, hvem blad du gjemmer deg bak? Er det Aftenposten eller VG? Eller hva er det du skjuler deg bak, liksom? Ja. Men det kan nok hende han gjemte seg litt oppi der. Kan nok hende. Men Jesus, når han kom der, da, så er det ikke sikkert at Jesus så han på lang avstand heller, men han visste han satt der. Ja, men han tenkte kanskje som at kanskje Jesus ikke tar imot sånne synder som meg. Ja, det kan hende. Liksom at han, tross alt så har jeg gjort meg gærent. Ja. Og det kommer jo frem etterpå det, hva gærent han hadde gjort. Ja da. Så det er klart at det var sikkert rike folk. Det er sikkert de fikk inn mye penger. Ja. Men han sier jo det at halvparten gir det til de fattige og har å lure pengene av noen så skal få. Ja, det var rike, vet du. Ja, ja. Men det var stjålen rikdom. Ja, var det. Men han var likevel veldig rask da når Jesus kom og sa i dag, når Jesus ga han oppmerksomhet, så var han rask til å ville gjøre opp for seg. Absolutt. Og ville forandre seg. Ja. Der hørte jeg nyfrelste mennesker har gått til skattemyndigheten etter å bli frelst med både 50 og 60 000 kroner og sagt at det er
Snøtid. Ja, snøtid på skatt. Akkurat. Så det er mange som gjør opp. Jeg sier at skattemyndighetene skal sette mer pris på kristne mennesker. Ja. For en vil som regel gjøre opp for seg, om de har gjort noe gærent. Ja. Så det var det han Sakkeus gjorde da. At han ville gjøre opp for seg. Ja. Ja. Det var fint, og det satte Jesus pris på. Og han skyndet seg vel ned av tre. Ja. Ja. Men det er da sånn, lofte det langs veien, at han sier jo det, halvdelen av mitt god sier at jeg, først så sa han vel, har jeg presset penger av noen, så gir jeg det firedobbelt igjen. Riktig. Og det forteller at han kunne loven, Gamle Testamentet. Mm. Der står det at du skal betale tilbake fire ganger det du har. Åja. Så da, han kunne den. Ja. Så han var kjent med Guds ord, men allikevel hadde han kommet på avveie. Ja. Hadde det. Men han må ha tenkt det at selv om jeg gir bort fire dobbelt så mye, så det står mye mer hjemme som Jesus kommer til å se på når han kommer inn. Ja, tenk på det. Så jeg tror jeg får si noe mer. Jeg gir bort halvparten av godset mitt er fattig. Og, han ga mer og mer, liksom. Ja. Og Jesus tok at han sto og sa, det var flott, det sa ikke jeg, så godt gjort. Og, ja, sa sikkert det er bra det. Så, ja. Og han, Jesus sa, det er ikke han som krever det, men du kjenner det i deg. Ja. At her er noe jeg må gi. Ja. Det er noe jeg må gjøre. Jesus kommer ikke med krav og plikt og alt det der, men når den hellige ånd begynner å virke i hjertene, så fungerer det på den måten. Det gjør det. Det gjør det. Ja. Så, men han lovte jo å gi fire ganger tilbake igjen. Ja. Og han må jo ha banket på døra til mange etterpå. Det måtte han, og så måtte han ha et vitnesbyrd. Og hatt et vitnesbyrd. Og hvorfor han gjorde det. Ja. Det er det som teller. Og du vet at, det tenkte jeg på, vi bør ha med det i sendingen, at når du først har opplevd Jesus, og frelse har blitt ditt hus til del, så blir det helt naturlig at du har et vitnesbyrd med deg. Ja. Om at Jesus har kommet inn i hjertet mitt. Ja. Nå vil jeg gjerne at det skal være godt mellom oss igjen. Og nå, jeg har noe med til deg som kanskje er ditt allerede. Ja. Men her er det. Ja. Og at du blir jo fylt av et annet sinn, når du blir frelst. Og så legger merke til deg da. Det står jo det at jeg åpner brever, kjent og lest av alle. Ja. Så det en kristen gjør, det blir lagt merke til av verden. Ja. Og så blir det snakket om, både hvis du gjør dårlige ting og gjør godt, da du skal gjøre godt. Mm. Gjør du dårlige ting, så blir det også delt merke til å bli negativt for ditt vitnesbyrd. Mm. Som Spurgeon sa en gang til en som sto og skulle vitne, og så sier han til han at sett han der sånn for livet ditt ramler seg, liksom. Ja. Det var så mye i livet hans, så det var ikke sant han sto oppe der og sa da. Nei. Det ramlet litt i vitnesbyrdet. Mm. Og det er klart, det blir gærent. Ja, det blir feil. Mm. Nei, han hadde sikkert et vitnesbyrd når han kom rundt til folk. Hadde det, vet du. Ja. Han kom nok ikke bare og sa det at du, jeg tok litt for mye av deg, så han fortalte sikkert hva som hadde foregått. Han hadde opplevd Jesus. Ja. Hele huset. Ja. Ja. Jesus kom inn i huset, vet du. Ja. Og tok bolig der. Halleluja. Gjorde det? Ja. Det er egentlig godt å kjenne. Mm. Og da blir det jo forandring, som vi ser her, som vi så både med den bortkomne sønnen og som vi så med Sakkeus. Ja, at da blir det forandring. Både den frafallende og den som kommer første gang. Ja. Det er samme svaret. Ja. Ja. Og samme løsninger. Ja. Men jeg tror vi begynner å nærme oss slutten av dette programmet. Jeg tror vi må ha et program til, for vi har flere mennesker det står om i Bibelen som kom til Jesus med forskjellige bakgrunner. Han sten har holdt på å lete opp mange. Ja. Så vi må i hvert fall ha en til, vel? Jeg tror nok det. Ja, vi får ha det. Ja. Men nå må vi nok si her fra studio, takk for oss, og på gjensyn.